Gratulerer med dagen, alle sammen. Som høyeste beskytter av Kristiansand by er det bare rett og riktig at jeg, selveste kaptein Sabeltann, kongen på havet, skal bære byflagget gjennom gatene på denne store dagen. Syng så det høres over hele byen!
og møt opp i løypa, enten det på Gimlekollen eller her i Tresse. Only one blessing if I sing with every